En humpedumpe gresstuste vei som smiler når den snirkler seg i mellom einer bjørketrær og blåbærture vist og her. Slag rundt en sving forbi jeg med på vei mot både folk og dyr bak hold. Grinna fram et seljetre en annen gang. Hus i klinge ved en haug i stall og fjøs hvor hest et koselig gammelt rømært hus der trives både kalv og mus. Haug og birk og far og mor, men jeg vet at flere bor i djupe under mark og mann. I gruva er det to små troll. Flaksehauk og birkebark. Det er mange katter på Seljåsen. Linni Tanni har fått kattunger. Hauk syns de er søte. De er bittesmå. Best å være snill mot dem. Linni Tanni liker helst å ha dem for seg selv. Og kattungene trenger jo mammaen sin, for hun har deilig melk i pattene sine. Det er den eneste maten små kattunger får. Først når de er blitt litt større, kan de ut på musejakt. Da må nok dette dyret her være på vakt. Den er nok ikke så glad i katter, den lille skogmusa. Tusle, tasle, trippe, tipp, en bitte liten tippenipp. Tusle, tasle, bort en gang, syng en liten skogmussang. Tusle, tasle, trappe, tapp, igjennom døra, ned en trapp. Tusle, tasle, trappe, kott, sanker sammen skogmuss godt. Skal jeg fortelle noe rart jeg opplevde inne på kjøkkenet i går? Som egentlig var litt rart. Jeg kom ned på kjøkkenet, og så satt jeg ved kjøkkenbordet og drakk kaffe. Og så plutselig, vet dere hva som kom fram under komfyren? En liten mus. Bitte liten mus. Tror du det var en liten musunge? Og så etterpå så forsvant den. Og så jommen så kom den ikke fram en gang til. Eller kanskje det var en annen, jeg vet ikke. Bittelitt av mus, og det var egentlig litt rart, for vanligvis så er jo ikke musene så veldig mye inne i huset om sommeren, det er mest om vinteren. Men kanskje den musemammaen hadde fått ungene sine inne i veggen?
Ved kjøkkenet på Seljåsen? Ja. Det kan godt være det. Men egentlig så tror jeg det at sånne små mus, de liker seg veldig godt ute om sommeren. For der er det så mye god mat å finne. Hva er det å spise mos da? Hva er det å spise hverandre? De spiser litt av hvert. Kanskje noen små frø og noen små insekter og bitte småkryp. Og av og til, vet du hva de spiser av og til? Som rådyr gjør også. De spiser nøtter, kanskje eikenøtter. Om høsten spiser de eikenøtter og kanskje hasselnøtter. Se her, det er et blad. Det er et eikeblad. Så inni eikeskauen her pleier musa da kanskje å luske rundt om høsten for å finne seg noen eikenøtter. Musa er ganske søt. Litt store øyne og store ører og så lang hale. Halen er i hvert fall ikke lang som kroppen. Noen mus har hale som er enda lengre enn kroppen sin. Det er et faktum. Det er et faktum. Ja, det er et faktum. Hauk synes det er kjedelig å sitte stille. Han vil heller være i farta. Han synes det er kjedelig å legge seg om kvelden også. Mye mer morsomt å finne på nå. Her en kveld traff hun ei lita mus. Det var ei rar lita mus. Hun ville så gjerne bli sirkusmus. Men det er ikke gjort i en fei. Kanskje det er en jobb for tussefolket. Det er de underligste ting Mulle og Malle må ordne hvis det kommes opp av gruva. Tussene må finne på noe lurt. Musa vil jo så gjerne bli sirkusmus. Men for det første mangler hun publikum, og for det andre kan hun ingen sirkuskunster. Vi traller og traller flaggermus, vi traller og traller fjøs og hus, beverbror, svintoksmor, liten orm, blast i storm. Vi traller og traller rådyrfot, vi traller og traller fururot, paddefar, grantrebar, ugleklok, revekrok. Vi traller og traller skogmuskan, svalesang, fluesur, duekur, eik og ord. Vi traller og traller troll i ord. Det var midt på natta. Haukan skulle ned på do. Så plutselig fra kjøkkenet syntes han at han hørte noe. Det var en liten mus som satt og lo. Han var så glad. Nå kan jeg trille trådsnyller på gulvet. Tralala. Min drøm, sa musa, er å være sirkusmusartist. Men publikum, det mangler jeg jo. Og det er ganske trist. Ganske trist. Men Hauk ga musa stor applaus. Han klappa, var betatt. Og musa sa at forestilling 2 ble neste natt. Den neste natta kom, og musa gjorde stolt entré.
har plass på første benk, min herre. Bare vent og se. Mitt hovednummer her i kveld er ikke til å tro. Og det var sant. Den sirkusmusartisten, hun var god. Skvirrum! Skvirrum! Tøsemark! Skvirrum! Degesjauk! Floksehauk! Hun balanserte på en klinkekule. Elegant som få, og hauk, han satt og måpte, trodde ikke det han så. Balansere på en kule, sett på makkans store tid. Hadde ikke gått i mer rumpe, sa Sonny. Skal jeg fortelle deg noe, Birk, som skjedde i dag tidlig? Da jeg kom ned trappa fra soverommet, så hørte jeg plutselig sånn fryktelig brak. Det ordentlig bråka. Det var far som hadde snublet i en klinkekule ned på gulvet. En av de fine klinkekulene, de gamle klinkekulene som jeg hadde da jeg var liten, som jeg har i et sånt lite fint skrin oppe på peishylla. Så hadde far snublet i en av de klinkekulene. Ikke skjønner jeg hvordan de klinkekulene hadde havnet ned på gulvet. Pussy. Pussy. Den biffen var det jeg som ordnet. Også jeg. Musa ble en glimrende sirkusartist. Hauk fikk det gøy midt på natta. Pussy, pussy. Pussy, pussy. Tusje, tasje, trippe, tipp, en bitte liten tippenipp. Tusje, tasje, bort en gang, syng en liten skolesang. Tusje, tasje, trappe, tapp, gjennom døra, ned en trapp. Tusje, tasje, trappe, godt, sanker sammen skolesang. Tusle, tasle, ting.